og vi skal ta sak 00522, Fri og Skeiv Ungdom mot Norge I dag. Og der skal Trude Hansen lese innstillingen. Ja. Norge I dag omtalte I januar 2022 oppropet «Vern våre barn og barnebarn mot kjønnsforvirrende undervisning I barnehager og skole». En av initiativtakerne bak oppropet var intervjuet og fikk komme til ordet med påstander om undervisningsopplegget som foreningene Fri og Skeiv Ungdom tilbyr. Klager Fri, foreningen for kjønns- og seksualitetsmangfold, med samtykke fra ungdomsorganisasjonen Skeiv Ungdom. De mener Norge I dag har vært ukritiske og videreformidlet feilaktige påstander om deres undervisningsopplegg. Etter klagers mening skulle redaksjonen tatt kontakt før publisering for å kontrollere opplysningene og gi anledning til samtidig imøtegåelse. Klagerne mener også Norge I dag skulle publisert en rettelse. Norge I dag mener å ha formidlet intervjuobjektets analyse og kommentarer slik de kom frem I en TV-sending det ble referert fra, men erkjenner at enkelte av uttalelsene I ettertid viser seg å være upresise. Redaksjonen mener dette I midlertid ble oppklart I det klager fikk komme til ordet I en oppfølgende artikkel under et døgn senere. Det vises også til at Skeiv Ungdom fikk et debattinnlegg på trykk. Slik Norge I dag ser det, hadde klager ikke rett på samtidig imøtegåelse. Retten til tilsvar innfridd, skriver redaksjonen, som også viser til at det ikke satt sluttstrek for debatten. Etter redaksjonens mening det anvendt sunn kildekritikk I dette tilfellet, og det ikke brutt god presseskikk. Pressens faglige utvalg, PFU, konstaterer at både Fri og Skeiv Ungdom har fått komme til ordet og kommentere uttalelsene til initiativtakeren bak det omtalte oppropet. Norge I dag har slik sett handlet I tråd med punkt 415 I Vervasa-plakaten, som krever at de som blir utsatt for angrep får adgang til tilsvar I etterkant. Selv om utvalget kan forstå at klager også skulle ønske at det var gitt mulighet for samtidig imøtegåelse, mener PFU at det ikke var nødvendig her, da det ikke publisert den typen anklager mot klager som utløser imøtegåelsesretten, jamfører Vasa-plakatens 414. Det kun ved sterke beskyldninger av faktisk art man har krav på å bli forelagt beskyldningene I forkant. Etter utvalgets mening må klager dessuten akseptere at det blir satt kritisk søkelys på deres undervisningsopplegg, og på generelt grunnlag minner PFU om at organisasjoner må tåle mer I den offentlige debatten enn menigmann. Derimot mener PFU at Norge I dag skulle tatt kontakt med klager som en del av kildearbeidet og opplysningskontrollen, jamfør av Vasa-plakatens 3.2. PFU minner om at en grunnleggende del av all journalistikk handler om å opptre kildekritisk, noe som ikke blir mindre relevant hvis redaksjonen sympatiserer med kilden. Mediene skal ikke opptre som mikrofonstativ, men undersøke fakta og sørge for at relevante motforestillinger blir synliggjort. Norge I dag måtte selvsagt kunne formidle synspunktene til initiativtakeren bak oppropet, men ikke uten å stille spørsmål ved faktagrunnlaget meningene basert på. Utvalget kan ikke se at redaksjonen gjorde noe forsøk på å kontrollere påstandene om FRIs og Skeiv Ungdoms undervisningsopplegg. Slik utvalget ser det, var FRI en sentral og åpenbart kilde redaksjonen skulle kontaktet I den første nettpubliseringen om saken, jamfør av Vasa-plakatens 3.2 om medienes plikt til å kontrollere opplysninger før publisering og tilstrebe bredde I kildegrunnlaget. Videre mener PFU at Skeiv Ungdom også skulle vært hørt I den oppfølgende nettpubliseringen. Når dette ikke blir gjort, finner utvalget at kildekritikken for dårlig I de påklagede nettpubliseringene. Videre reagerer PFU på at Norge I dag valgte å publisere påstander som var tilbakevist da redaksjonen omtalte saken I papirutgaven en uke senere. Selv om klager får komme samtidig til ordet I papirutgaven og innvende at det blank løgn, finner utvalget at det utgjør et pressetisk brudd at Norge I dag gjentar udokumenterte og misvisende påstander om klagers undervisningsopplegg. Norge I dag har brutt god presseskikk på punkt 3.2 I Vervasa-plakaten. Takk skal du ha, Trude. Hvem vil starte med å kommentere denne? Stein, du okay. Vår go-to I dag. Jeg vet ikke om vi skal si noe overordnet her først, som litt sånn, det litt sånn merkelige påstander som Norge I dag kommer med I forhold til denne TV-sendingen. Jeg har litt greie på akkurat den delen av etikken. Det at de kan liksom ikke være uredelige mot TV-sendingen ved å på en måte rette opp eller balansere opplysninger som kommer fram der. Det en...
det jo ikke snakk om å endre sitatene her, det snakk om å balansere det og få sjekke påstandene med motparten. Og da blir det aldri uetterrettelig. De bruker det ordet uetterrettelig hvis de på en måte skulle ha endret noe av det som ble sagt i TV-sendingen. Når det kommer gale påstander, så må man faktisk gjøre det. Altså. Det er ikke uetterrettelig. Det uetterrettelige er å gjenta det. Så det er på en måte bare ett av argumentene her i forhold til 3-2. Det er helt opplagt at de burde gjort mer for å sjekke påstandene som kom fram i dette innslaget. Nå er det jo ikke TV-sendingen som er innklaget, så kan holde det litt unna, men i nettsaken så burde det vært sjekket og balansert, og det burde absolutt ha vært det i det avisoppslaget som kom senere. Det samme gjelder jo egentlig disse påstandene, som da, først så sier man at ja, det var kanskje ikke helt rett når det gjaldt fri, men Skeiv Ungdom, de driver i hvert fall på den måten. Og så viser det seg at de må gå tilbake på det også. Og da blir det et nytt brudd på akkurat samme måte og akkurat samme premiss. Jeg synes det er fint at vi i denne uttalelsen, eller forslaget til uttalelse, gir dem kred når det gjelder 4-15 og sluppet til i bakkant og tatt kontakt, men de burde fått inn det i de opprinnelige sakene. Det er for sent å komme der. Jeg er litt grann usikker når det gjelder 4-14, fordi de er jo for så vidt faktamessige påstander om at for det første så møter, er det rosa kompetanse, møter barnehagebarn, og de møter skolebarn direkte, og det er eksempler på at de har kastet lærerne på gangen. Det er det som er påstandene, og det er nok så faktabaserte påstander. Så jeg er litt usikker på hvorfor vi på en måte avviser 4-14 så lett. Det synes ikke jeg er helt uproblematisk egentlig. Jeg har satt et spørsmålstegn også når det gjelder 4-14. Altså. Men det viktige her er jo 3-2, og der er jeg helt enig med uttalelsen. Takk, Stein. Gunnar? Jeg er langt på vei enig, Stein, denne gangen. Og jeg synes det er veldig god uttalelse sånn, hvis, når vi snakker om at uttalelsene må være sånn at vi journalister kan lære av dem, så synes jeg det er veldig mye god læring i uttalelsen, og ikke minst det der med også to typer kildekontakt, det er 4-14 og det er 3-2, og at det er sånn at av og til så kontakter man kilder ikke for å få samtidig møtegåelse, men for å sjekke fakta, noe som ikke er gjort her, og som åpenbart er en følelsesgrunn. Og jeg lurte også litt på det med 4-14, om, også for det er en påstand av faktisk art, og så er det da på en måte et spørsmål om hvor graverende er det. Og så det bør vi diskutere, men når det gjelder 3-2 og faktakontroll, så synes jeg det er godt argumentert for at dette er et klart brudd. Takk. Ingrid? Ja, jeg tenker at 3-2 er det som jeg har sett på det som sentrale her. Og det er klart at Norge i dag hadde jo rett til å velge vinkling, og også for så vidt formidle synspunktene til initiativtakerne i oppropet. Men det fritar man jo ikke plikten til å sjekke det ut og stille spørsmål ved faktagrunnlaget. Så som det står godt her i uttalelsen, mediene skal ikke opptre som mikrofonstativ, men undersøke fakta og sørge for at relevante motforestillinger blir synliggjort. Og det har de jo ikke gjort her. Så da er det et klart brudd på 3-2, etter min oppfatning. Takk. Ellen? Ja. Overordnet da, så er jeg enig i veldig mye det som har vært sagt rundt her. Det er
Det ting som ikke blir kontrollert I den første artikeln. Det gjentas for så vidt det samme overfor en annen part I den andre artikeln, og så gjentas det I sum I den tredje artikeln. Det vel kort oppsummert egentlig den delen av det. Og jeg hadde også notert meg dette med 414, og har skrevet at det en sterk beskyldning av faktisk art, for eksempel at dette med at personalet må gå ut av klasserommet, ikke sant? Og da koker man ned til om hvor graverende det som du, for jeg har også notert meg det, om det kan diskutere, for jeg forstår jo at klager kan oppleve det rammene, og det jo stilt spørsmål I en artikkel om hvor mye betyr alt dette, for altså, dette handler om alle norske barns psykiske helse, altså det kommer en sånn, det bretter ganske, ting ganske klart ut, og den der tryggheten for foreldre som har sine barn, eller i skole eller barnehage. Det klart det, ja, jeg forstår jo godt at klager oppfatter det rammende, så det å ta den diskusjonen I hvor... Men ellers så tenker jeg også at det en... Ja, det jo graden av alvor egentlig som avgjør om det 414, eller om det nettopp da å dytte den biten inn I 3.2 som det jo ligger an til her. Det vel sånn jeg har oppsummert det selv. Mm. Takk. Ylva? Jeg støtter også dette. Altså, det selvfølgelig forståelig at de ønsker å omtale dette oppropet, men når man omtaler opprop, så omtaler man jo noen som har en agenda. Og da det jo enda viktigere da, å kontrollere den informasjonen som kommer fram. Og det har man jo ikke gjort her, og det virker jo også som man egentlig ikke har ønsket å gjøre det. Det sier det jo litt I tilsvaret her at men dette kom fram og hvis vi da skulle begynt å holde på å si rode I den framstillingen så ville vi vært uetterrettelige og det jo egentlig det motsatte av det man da bør gjøre I henhold til 3.2 så jeg også enig I at det et brudd på 3.2 ligger med det som du sier Stein 4.14 jeg opplever dette å være faktiske påstander av alvorlig art. Nei, det var ikke helt godt formulert. Men at det faller inn under 4.14 også, for det ganske alvorlige påstander, at man da både snakker direkte med barnehagebarn og skoleunger, og som de skriver, da prøver å påvirke dem, og da at man kaster ut foreldre eller voksne til stede. Så jeg vil lene mot at det også bør inn her. Og så hadde jeg et spørsmål på 4.13 om dette med å korrigere feilaktige opplysninger, om det har vært gjort en vurdering på den, for den var jo også klaget inn. Og ja, det egentlig et spørsmål, at det lener vel mot at der ligger det også noe I denne saken. Takk, Ylva. Ellen? Ja, det var bare en ting jeg glemte I sted å nevne, og det egentlig, jeg lurer på den språklige ting her, som kanskje kunne vært greit å få en avklaring på, det øverste linje på side 2. Fordi da, eller startet nederst da på side 1, videre mener PFU at skjev ungdom også skulle vært hørt I den oppfølgende nettpubliseringen. Men så står det, når dette ikke ble gjort, finner utvalget at kildekritikken for dårlig. Jeg lurer på, altså jeg, for meg så hadde det vært mer naturlig der å si kildebredden, mer enn kildekritikken. Det at en kilde ikke kommer til ordet, betyr jo ikke at man ikke nødvendigvis kritisk til en annen. Det det jeg ja. Lurer på hva som lagt til. Jeg ser at det kan leses på flere forskjellige måter, at hvis en kilde kommer til uttrykk, så vil det de utsagnene kunne på en måte balansere eller motvirke den første kilden da. Jeg vet ikke hvordan dere har tenkt rundt det. Det jo en sånn overordnet begrep som skal på en måte fange både at det en sentral kilde og opplysningskontrollen, ja, sant? Sant? At du kritisk til opplysningene som ja. Kilder kommer med, på en måte, alt. Ja, det var egentlig at det var bare nettopp hva som egentlig var lagt I begrepet her, fordi I sammenhengen så tenkte jeg kanskje at det kan være viktig å endre hvis det kan misforstå, så det jo viktig å få det tydelig I en uttalelse. Så, Bra. Ja, vær så god. Unnskyld, jeg snakket to stykker samtidig, så nå hørte ikke jeg hva som ble sagt fra sekretariatet. Har dere brytt å gjenta akkurat det? Ja, det var dette at det kildekritikk i uttalelsen, hva som ligger der, og da sier jeg at det skal fange opp både dette med at det en kilde som skulle vært kontaktet, men også opplysningskontrollen. Altså kildekritikk mer et overordnet begrep for å dekke alle momentene som 3.2 består av. Da. 3.2 jo et punkt som består av både opplysningskontroll, bredde I kilder og så videre. Ja. Mathias? Bare for å legge til, altså, hvis vi skriver oss uttalsen at man var litt
det å være kildekritisk må også være I tilfelle man sympatiserer med kilden. Så poenget vårt med kildekritikk, bruken av ordet, jo at man må være kritisk til opplysningen man får, og sjekke det. Ja. Og forberede. Ja, takk skal du ha. Ønsker du noe å si noe innledningsvis, Melissa? Ja, jeg kan gå slutt med til det som blitt sagt. Men, jeg lurer også på dette her med 413 og 414. For meg så jo dette en form for aksjonsjournalistikk. Og det helt legitimt å være veldig uenig I hva Skeiv Ungdom og Fri legger opp det i sine løp. Men igjen tilbake til noen av de diskusjoner vi har hatt før, at når det så ensidig og mangel på å rette opp åpenbare feil som en vet om eller kildebredde og bruke det aktivt, så ødelegger de også for seg selv med hensyn til å belyse den saken, for jeg tror den diskusjonen viktig både for foreldre og for samfunnet for øvrig, og hvis det var litt mer balansert enn det var, så kunne det tjent både debatten og Norge da på en bedre måte enn det som gjøres nå. Dessverre så ødelegger de for seg selv med den måten de opererer på. Så det et sånn lite tips fra meg som representant for allmennheten, at de diskusjonene de står seg veldig mye bedre hvis de bredere I kildegrunnlag og ikke fullt så entydig, åpenbart aksjonistiske som det jeg vil kalle denne artiklen. Takk skal du ha, Melissa. Da har vel alle fått sagt noe sånn innledningsvis. Det jo ikke noen tvil at det litt sånn aksjonistisk fra begge sider her da. Både måten det fremstilles på I Norge I dag, også med den programlederen som snakker om hva vi kan gjøre for å motvirke den påvirkningen da, som de mener at klager har. Men også for så vidt I klagen hvor man skriver at vår organisasjon under stadig økende angrep fra blant annet kristenhold, med stadig mer oppsiktsvekkende påstander, og det kommer konspirasjonsteorier, og at det nå må PFU ta en avgjørelse for å få ryddet opp og sørge for at det I redaksjoner da, I andre aviser blir oppmerksomhet rundt problemet. Det PFU skal ta stilling til jo det pressetiske her, og det jeg mener det vesentlige jo dette med 3.2 som dere har vært inne på, og da særlig kontroll av faktaopplysninger. Fordi at, som du sa, Melissa, det helt legitimt å ha en publikasjon som polemiserende mot det klager står for, og på en måte reise den debatten om et ganske kraftig trøkk og en klar vinkel. Men det jo vesentlig her da, at fakta, eller ting som blir presentert som fakta, faktisk blir sjekket opp. Og det tenker jeg også i den uttalelsen hvor vi skriver at det ikke pressens oppgave å være mikrofonstativ, men jeg synes egentlig det en litt sånn dårlig uttalelse, fordi at det jo lov å fremstille en sidesyn på en sak, men det jo viktig at man kontrollerer da de faktaene som blir fremlagt. Og så det helt klart en fordel med kildebredde, og at flere stemmer blir hørt. Det har vi jo belyst gjennom flere saker I dag. Men for meg så det vesentlig denne saken, da, at det kommer påstander om hva faktisk klagerne foretar seg på skolen og barnehagene, som ikke har nødvendigvis rot I virkeligheten, og det der egentlig det kritiske ligger. Og så kan jeg gjerne være med på en diskusjon om det I tillegg en 414-fellelse, selv om jeg mener at hovedproblemet her 3.2, og at man skulle da brukt eventuelt kontakten med klager for å få klarhet, eller altså kontroll av faktaene, som du sa, Gunnar, for å sjekke opp, det virkelig sånn at dere sender barnehage og skolepersonell ut døra og prøver å påvirke barn direkte, selv om da I en kilde Norge I dag har påstått dette. Men det kan... Det jo I hvert fall grunn til å diskutere om man også skulle fått I møte gå dette da, om vi mener at det så graverende. Eller det bare et faktum på en måte som man skulle ha sjekket ut? Og når det gjelder 413 retting av feil, så forstår jeg at klager ønsker å ta det opp også, men jeg mener det liksom litt underordnet I denne saken da. Det jo
Det er mer 3-2 som er hovedproblemet. Og som du redegjorde for, Trude, det er, liksom, det er mange sider ved 3-2 her da. Og grunnen til... Det er viktig også å få fram grunnen til at disse stemmene skulle vært hørt. At det ikke bare at det er nice to have dem, men her var det faktisk påkrevd. Vi kan jo ta en runde på dere som har reist dette med 414, om det også skulle vært tatt med da. Personlig så lever jeg egentlig ganske godt med uttalelsen slik som den står, for at jeg mener det er vesentlig her da. Ellen? Ja, jeg nevnte det jo innledningsvis jeg også, at jeg hadde notert meg det, at det kunne være interessant å diskutere, men samtidig at jeg tenker at at det er en grei måte å henge det på 3-2, fordi hadde man gjort dette i utgangspunktet, så hadde man kanskje fått dokumentert at det ikke nødvendigvis var sånn, og da var det heller ikke påkrevet med den i møtegåelsen. Av noen ganger så blir prosessen litt sånn, hva er høna, hva er egget? Og jeg tenker, i denne sammenhengen så er det kanskje sånn, da hadde man fått avdekket hvorvidt det var sånn, og ikke på en måte bare fremme påstandene. Sånn at jeg lever for så vidt godt med at det vesentligste her er kontrollen. Og kildebredden. Stein? Ja, det er jeg helt enig i at 3-2 er den viktigste paragrafen her. Det er det ikke noe særlig tvil om. Men vi har jo flere ganger tidligere, dette er jo tvillingpunkter, ikke sant? Og vi har flere ganger tidligere felt på begge deler. Og da blir jo spørsmålet på en måte hvor graverende er disse opplysningene, eller påstandene som da kommer fra denne aksjonisten. Og jeg mener nok som Ylva at det er jo vesentlige ting i forhold til saken. Man kan jo diskutere hvor viktig og alt mulig sånn, men i forhold til denne aksjonen så er jo dette vesentlige påstander, mener jeg da. Så jeg har litt vanskelig for å helt sette en strek over den. Så litt, når det gjelder den 413, så mener jeg at den, allerede dagen etter så kommer det tilsvar, som på en måte er en slags oppretting sånn sett, og det er ikke, de kverulerer ikke mot det tilsvaret som kommer, selv om de da kommer med en annen påstand mot Skeiv Ungdom. Men de slipper også til i et leserbrev igjen dagen etter, så det går veldig kort tid mellom. Så det mener jeg fanger opp 413, altså. Det mener jeg at vi kan liksom ikke bli helt matematiske. Så det tenker jeg er greit i forhold til 413, det som har skjedd der. Men 414 har jeg litt vanskelig for å hoppe helt over, altså. Ylva? Jeg følger veldig langt på vei det dere sier om 413. Jeg synes det gir god mening. Men jeg synes det er vanskelig å slippe 414, altså. For jeg synes at dette er beskyldninger, alvorlige beskyldninger av faktisk art, og fordi at de omhandler jo også hva slags organisasjoner dette er, og på hva måte de opererer. Så jeg vil gjerne at vi tar inn det også. Og litt sånn, hvis dette ikke er da sterke beskyldninger av faktisk art, liksom hvor legger vi da grensen? Så jeg, ja. Gunnar? Ja, jeg er enig jo. Veldig ofte så sier vi jo at 414 er sånn, også det ikke er tvil om er påstander om lovbrudd. Det er jo ikke det her, og det er ikke, jeg vet ikke om det er et overgrep liksom å utsette barn for dette undervisningsopplegget, hvis det hadde skjedd. Men det er jo nettopp det der veldig sånn lite faktasjekkede som bidrar til å gjøre det verre med graverende, så jeg synes godt vi kan ta inn 414 her, og så er både 413 og 415 er jo fanget opp i veldig rask publisering av leserinnlegg. Og når du sier dette her med, du reagerte på det mikrofonstativ, og da tror jeg vi leser det litt annerledes, for jeg leser det som nettopp det at det er en del av bruddet på 3-2, at du ikke stiller noen kontrollerende spørsmål. Det er helt greit å ha et sterkt ideologisk utgangspunkt for journalistikken din, men det forutsetter igjen at du da stiller kontrollspørsmål og ikke lar påstander og anekdoter passere liksom uten faktasjekk.
Så men jag syns gott vi kan jag syns gott vi kan ta in 414 också för det är inte bra där som man sender liksom all kontrollerar på gången när man har med barn att göra. Ja da, og i denne konteksten så er det klart at det er en kritisk, eller det er jo en kritikkverdig handling da, mener de. Ingrid? Er det da setningen som, ofte er det slik at de sier at personalet må gå ut for at ungene skal være trygge til å si akkurat det de vil? Er det den setningen vi reagerer veldig? Det er den ene, og det andre er jo at de møter barn og barnehagebarn og unge direkte. Mm. Det er jo i tilsvaret så går det fram at de kommer jo i kontakt med personalet. Det er de snakker med, men ikke direkte til barna. Og det synes jeg er en ganske vesentlig forskjell, da. Eller det er en vesentlig forskjell. Mm. Og så vet jo ikke vi, men det har jo heller ikke noen forsøkt å undersøke om de bryter disse reglene noen steder. Det vet vi ikke noe om, så det er ikke noe vi kan basere oss på. Men i utgangspunktet så blir den forklaringen som kommer fra FRI, blir stående, den blir ikke motsatt igjen. Det er ingen som har noen dokumentasjon på at de møter dem direkte i det hele tatt. Så står det jo en av overskriften også, at personalet må gå ut av klasserommet. Ellen? Ja, men som jeg var inne på innledningsvis, når vi går denne runden nå, så tenker jeg at jeg kommer litt tilbake. Hvor alvorlig er det en rent deskriptiv beskrivelse av at ja, man vil at personalet skal gå ut? Men så er det sånn, når man da knagler til, nettopp som du sier, Assistent, nettopp med at ja, man kontakter det direkte, og ikke minst når disse aksjonistene samtidig sier at dette handler om alle norske barns psykiske helse, da har man jo synliggjort en veldig alvorsgrad i den kritikken, tenker jeg. Som på noe kommer til uttrykk da, det fremstår jo som en veldig alvorlig anklage. Så ja, jeg er med på å skru til den når jeg tenker meg om å få hørt diskusjonen landa igjen. Så. Ja. Melissa, har du synspunkter på å legge til 414? Jepp, hun har det akkurat tegnet med, så det var flott at jeg fikk ordet. Jeg er helt enig i akkurat det, og jeg synes disse momentene som kommer frem i diskusjonen med den alvorlighetsgraden er veldig viktige. Og som, bare for å presisere det med aksjonistisk journalistikk og versus da FRI, selvfølgelig, altså alle vet hva FRI står for, de har en agenda, de har sine statutter som de skal operere etter, så det er ganske kjent i seg selv. Men ergo så er det desto viktigere da, tenker jeg, at Norge i dag er mer presise i de uttalelsene de har enn å fremføre ytterligere aksjonistisk journalistikk for å undergrave deler av det opplegget bare på grunn av ren uenighet. Så dette er flott med å legge til 414, synes jeg. Takk. Da hører jeg utvalget som alle er egentlig samstemte i det. Jeg vet ikke om du har noen forslag til hvordan vi kan formulere dette. Jeg må se om det må flyttes ned, eller om man skal gå rett på samme struktur som man har. Da. Ja. Ja. Så hvis det er noen forslag, så... For det er, altså, dere har jo vært opptatt av tidligere å på en måte tydeliggjøre de sterke beskyldningene da, som utløser 414. Så det er jo et spørsmål om det er mulig å formulere det på noen måte. Så det er på en måte litt der kanskje sekretariatet har stoppet litt. Da. Altså, hva er de tydelige, sterke beskyldningene her som de blir faktisk utsatt for? Ja, som bare for sagt det også, da, så det vi har lagt litt vekk på er jo at dette er en organisasjon sånn, som må tåle litt mer. Det var jo litt sånn i forrige sak, hvem er det som blir anklaget her? Og dette med å prøve å skille liksom, hva er 3-2 grunnstammen i 3-2 og grunnstammen i 4-14. Ja, selvfølgelig 4-14 har noe fakta og faktakontroll i seg, men faktakontrollen ligger i 3-2. Altså, som du sa, eller noe høna-egget, du kan jo snu litt på ja, hvis de hadde gjort det. Ja, så er det jo ofte at konsekvensen blir at man hadde fått på en måte en imøtegåelse, men det er ikke sikkert at det ligger en åpenbar
beskyldninger som allikevel må besvares, men at det hadde holdt hvis du hadde hatt den 3-2-biten på plass da. Så det jo litt der med å ha landet deg hvor, bare for å ha sagt det jo, at det som dere inne på alle da, alvorlighetsgraden. Så det vurderer man jo ulikt. Ja. Du må flytte det 4-14-vurderingen. Nei, jeg lurer på det. Til slutt da. Og så gå rett på 3-2, det det som den vesentlige paragrafen, det tror jeg ingen uenig i. Og så må vi på en måte si, dette, det der vi sier at dette den typen anklager mot klager som utløses i møtegåelsesretten, hvor vi da gjør en litt annen vurdering enn det som gjort her. Og da går det jo på disse tingene med møte barna direkte, foreldre, eller lærerne ut på gangen, og så har vi jo ikke diskutert dette med beskyldningene om et undervisningsopplegg som ikke godkjent. Det har vi for så vidt ikke tatt med, så jeg synes ikke det kanskje en sterk beskyldning egentlig. Men det de to tingene som jeg nevnte først. Tenkte også på det, Steiner, at det siste med dette, at det ikke er kvalitetssikre undervisningsopplegg, men det synes jeg ikke så alvorligt i denne sammenhengen. Og så vil spørsmålet om vi skal koble det til dette med altså, alle norske barns psykiske helse, om det skal inn i beskrivelsen av disse. Det ikke så faktamessig, denne der godkjente opplysningsopplegget, for der det noen sånne grader og ja, skygger. Ja. Jeg synes det vanskelig å fastslå. Ingrid, og så Gunnar. Jeg synes nok det punktet om at det ikke et kvalitetssikret opplegg, og ingen statlig etat har sett gjennom rosa kompetanse, at det ganske alvorlig påstand, men jeg tenker nok at det hadde vært svart ut gjennom 3-2 mer, men det liksom for alle som driver den type virksomhet som altså, frivillige organisasjoner, så jo det ganske knusende hvis du driver med noe som ikke som ingen har sett og, ikke sant, at du har en eller annen tilgang da. Men jeg tenker at det knagges godt på 3-2 og ikke nødvendigvis hadde vært noe som trengte samtidig møtegåelse, men definitivt burde det vært sjekket, og det ganske enkelt å sjekke da, det jo bare å spørre. Er dette noe som har vært sjekket? Og han svarer jo selv for så vidt i innlegg nummer 2 da. Gunnar? Ja, nei, jeg synes vi skal konsentrere deg om dette, hva som skjer i klasserommet, for dette med kvalitetssikring, det blir jo en sånn diskusjon om fagfellevurdering og sånn som er på siden, synes jeg, men det dette her med altså er det sånn at de går inn og hiver andre voksne ut og sånn sett sitter helt uten noe kontroll på hva de sier til barnehagebarn. I den grad det er faktisk opplysninger av eller påstander av alvorlig art, så er det der det ligger. Ja. Men det jo i hvert fall et flertall, eller et ganske samstemt utvalg da, på at vi tar inn 414, og vi kan jo også se om det går an å skrive noe inn at i denne sammenhengen, eller det jo i denne konteksten da, så blir jo de påstandene ekstremt rammende forklager, at de driver sånn direkte påvirkning av barn. Men det jo sånn at Norge i dag oppfatter det jo åpenbart som veldig rammende anklage som burde gjort at de tenkte at her må vi faktisk faktasjekke og hente inn en imøtekåelse. Ja. For det jo fremstilt i artiklen som at dette veldig langt fra greit. Ja, ja da, dette jo noe av argumentene til hvorfor man skal ha dette oppropet, og at hele Norge og alle troende må samle seg. Så ja, for det et godt poeng, Gunnar, fra deres synsvinkel så dette veldig sterke påstander av faktisk art. Ok, men da i hvert fall konklusjonen til PFU at Norge i dag har brukt god presseskikk på punkt 3.2 og 4.14 i Vær varsom-plakaten. Og så kommer vi tilbake til revidert tekst i løpet av møtet.